Ja, takk. Veldig hyggelig. Det som er satt som overskrift her, hva tidsmessig arkitektur? Det jo en sånn titel som hentet, fordi dette et argument som stadig brukes for legitimering av arkitektur i ulike øyemed. Særlig med fokus på det estetiske, men titlen et lån. Dette her titlen på en artikkel og et foredrag som har holdt av Johan Ellefsen i 1927. Da han introduserte modernismen i Norge under denne titlen. Han hadde et foredrag i Oslo Arkitektforening, og så ble det publisert i det som var arkitekturtidsskriftet da, samme år. Så nå vi 95 år etterpå, og vi fremdeles og prater om modernismen og tidsmessighet. Så dette da et forsøk på å prøve å skal vi ringe inn hva det egentlig som ligger i dette her, i hvert fall kan ligge i det. Da starter vi. Begrepet om tidsmessighet er selvfølgelig mye eldre enn 1927 og Johan Ellefsen og modernismen. Så i moderne kontekst så blir det ofte knyttet til Hegel, og da vi tilbake til den tyske romantikken. Litt mindre kjent, men like mye skal si, kjent for å drive med dette begrepet om tidsmessighet, var Johan Gottfried Herder, som vi ser redde litt grann før Hegel. Kanskje han fikk disse ideer eller åntet av Herder. Det så viktig i denne konteksten her. Men det på denne tida og i den tyske kultursfæren at dette her begynner å bli et sånn operativt begrep, tidsmessighet. Både i kunstnerisk sammenheng, filosofisk sammenheng og arkitektursammenheng. Det har vært særlig tydelig med denne her pamfletten her som kom i 1828. Heinrich Hirsch, passende etternavn i den skal si, tematikken vi har nå. In welchem Stil sollen wir bauen? Her ser vi det ganske tidlig på 1800-tallet. Det før den hele veldig tettpakke historismen fra 1840-50 og utover. Men på denne tida her så var de allerede inne i den der, skal si, andre stilrepetisjonen fra renessansen. Og det begynte å bli spørsmål om hva er det som er riktig for vår tid? Altså, hva skal vi gjøre nå? Har vi driver med å se stilet oppad og oppad? Skal vi fornye oss eller hva er skal vi si, det han endte opp med, som en slags, i hvert fall forløpig konklusjon i det hele skriftet her, var bueganger for å krage over større spenn. Altså det konstruktive var en del av dette her, og dette jo, skal vi si, før nye teknologi med stål blir veldig effektiv, så dette med å krage lange spenn var for eksempel en utfordring enda på denne tiden her. Her fortsetter tematikken i Norge i 1848, litt senere, og Theodor Brock han publiserte et veldig ambisiøst verk, og det stod mye om estetikk, om den arkitektoniske skjønnhet, og det var mange plansjer som vi ser her, idealet som var fremhevet var selvfølgelig gamle Athen under Pericles, og han sier da åpenbart med bevissthet om at det må jo foreligge fornyelse til enhver tid, at kun det i våre tider anvendbare høyre etterliggende hos de gamle. Vi må ha en bevissthet om at ting er i utvikling. Så er det et nesten oversett verk som er helt utmerket av Marcus Jakob Monrad. Han ser vi her på 1889, altså her de Eiffeltårnene viser seg. Han skriver da i hint av estetisk refleksjon gjennomhetsede samfunn. Og så samfunnet er veldig preget av estetikk, mener han. Hvor mengden mer mot vitende og vilje går i de fås ledbånd. Altså det er åpenbart noen få som bestemmer, mener han. Her således også den herskende tone utsatt for sterke og forholdsvis plutselig omslag. Og titlen er jo estetikk, så det er jo omslaget i estetikken han mener. Så det er åpenbart han har bevisst dette her at motene skifter, trender og tendenser skifter, og her er vi altså, i kunstverdenen så er vi jo her inne i impresjonismen, og ting har begynt å forandre seg radikalt, men i arkitekturen så kommer det moderne inn litt senere. Og så kommer da det store skiftet, sånn helt radikale skiftet. Her er vi rett før Første verdenskrig, og da er det Adolf Loos som slår i bordet og sier at kulturens evolusjon er ens betydende med fjerning av ornamenter fra bruksgjenstander. Og der er jo dette kjente foredraget, og artikler som heter Ornamentum Verbrechen, altså ornamenter og forbrytelse. Det er relativt bokstavlig men, selv om man selvfølgelig bruker dette som en sånn plakat overskrift. Et vesentlig poeng her blir at dette skal være et brud med fortida. Dette er en introduksjon av modernismen, hvis vi bruker det begrepet, i hvert fall foreløpig. Her skal vi gjøre noe nytt.
Nå kommer dette med tidsmessighet for alvor inn. Vi skal være en brytning, nå er det 40, og så nå starter vi aldri. Og da kommer jo diverse publikasjoner ganske fortløpende, særlig kjent Corbusier da, mot en arkitektur, 1923. Og dette, han hadde jo flere sånne kjente utsagn, blant annet at huset er det en maskin til å leve i. Altså det den der sammenligning med maskinverdenen, industrien, det tekniske, som er veldig sentralt. Han var opptatt av skipsarkitektur, som vi ser på fremsiden av boka her. Han var opptatt av middelalderarkitektur. Og skal si, akkompagnert med det tekniske. Vi kommer tilbake til dette her. Men da, noen få år etterpå, så holder Johan Eriksen dette foredraget i Oslo Arkitektforening. Dette er en illustrasjon som han brukte selv. Og da sier han blant annet, teknikken har ved naturvitenskapens hjelp funnet fram til tidens estetikk. Ok, så fra nå så er det teknikken som skal styre estetikken. Man efterhånden er blitt klar over at tidens ledende kunstart er nettopp teknikken. Vi kan godt gå inn på den, altså du kan kalle det sjakk for kunst, eller legekunst, det er mye som kan være kunst, altså forstå argumentasjonen hans. En arkitektur basert på kraftig markerte vindusflater og en lys luftig virkning bør kunne gi et sannere og dermed skjønnere uttrykk for vår tid, vår tids arbeid og liv. Så det er altså, det ene er at nå skal vi basere på det tekniske, men skal vi se hva er den ene materien med sannere og skjønnere. Før vi går til den, så må vi bemerke at det her skjer i flere ting samtidig. Her er modernismens lillebror, organisk arkitektur. En av de fremste protagonister for det var Rudolf Steiner, som er delvis oversett i arkitektsammenheng. Han designet ca. 20 bygninger. Han har samme titel omtrent på denne foredragssamlingen her, som Corbusier hadde på sin. Men vi ser at formuleringen her er at her er noe helt annet som er bakgrunn for arkitektur. Kunst er skapelsen av et organ gjennom hvilken gudene kan tale til menneskeheten. Her er vi midt i den tekniske sfære, her er vi helt motsatt i en slags himmelsfære. Og ja, vi lar den vare der, men vi kan som apropos vise, det ser vi dyrt av meg, så ble det 30 år mellom dem. Corbusiers Notre-Dame er veldig kjent fra 1958. Det er allment akseptert og godt kjent at han var inspirert av Goetheanum, Storodolf Steiner-tegnet, det andre Goetheanum. Corbusier var på byggeplassen minst to ganger mens de drev med dette her, og disse bygget har ligget så langt ifrån den. Altså den ene er på fransk side, og den andre er på svensk side av grensen. Så må vi prøve å sette litt sånn begreper på det vi har begynt å prate om nå. Og da er det naturlig å gå til modernismens far, han blir i hvert fall ofte kalt der, Louis Sullivan, som drev i Chicago. Han hadde nok mye å gjøre, for det var veldig travelt mye byggevirksomhet etter den store bybranden på 1870-tallet. Og dette var en ordentlig, Chicago var en virkelig smeltedigel i ting som skjedde på internasjonal basis. Det ble sagt at på et tidspunkt så endte 40% av alle jernbanestrekninger i verden i Chicago. Da for eksempel en av noen slakterier der som frakte kvegen og mye industri og mye oppbygging. Og der drev også Louis Sullivan, og det var han som kom opp med denne maksimen eller formularen form følger funksjon. Form ever follows function. Dette var et sitat han hadde i et ingeniørblad som han kalte artikken da, The Tall Office Building Artistically Considered. Altså et kunstnerisk blikk på høye kontorbygninger. Men han var opptatt av det kunstneriske. Dette begrepet er form følger funksjon. Vi ser artiklene her top down eller bottom up. Det er vesentlig for å forstå hva han prater om, når jeg prøvde å vise meg Corbusier og Rudolf Steiner i sted. Her er det to ulike perspektiver inn på det estetiske. Han var jo kjent for å grunnlegge Chicago-skolen. Chicago-skolen, det var på denne her tida ikke et begrep på en arkitektskole, eller arkitekt skal si tradisjon. Det som han etter alt å dømme, så vidt jeg kan se, lånte dette herifra, var The Chicago School of Functionalist Psychology. Det var psykologer som brukte ordet funksjoner. Dette er hentet fra en bok av William James på 1880-tallet. Og på denne tida så var det internasjonale psykologikonferanser i Chicago. Og det var liksom to hovedskoler. Det var funksjonalistene,
Og så var det strukturalistene. Strukturalistene, det var fra Europa, mellom Wilhelm Wundt og disse tyskere med Ordnung og Sein i sentrum. Mens funksjoner, det var en form for mentale funksjoner, sånn som William James presenterte i sin bok. Når Sønnen pratet om dette her i sine artikler, så skrev han for eksempel at pinjefrø bærer i seg det pinjeaktige pinjen, som en slags mentalt idé, altså noe som er i en ideverden abstrakt, som utfolder seg ut i den fysiske materien. Nesten sånn som Steiner prater om det. Og han er jo framfor alt, skal jeg si, far til egentlig organisk arkitektur, først og fremst gjennom sin mest kjente elev, Frank Lloyd Wright. Arkitektur som uttrykk for, skal vi si, rasjonelle løsninger, altså mainstream modernismens funksjonsproblem, bruker jo dette her som funksjoner, som tekniske funksjoner. At du bygger opp noe fra båten av, du skal ha noen sånne grunnleggende behov og krav, du skal fungere sånn og sånn, så mye plass, så mye vekt og så videre. Og dette her blir av formen. Altså mainstream funksjonalismen enten misforstod eller snudde med vilje hans funksjonsbegrep på hodet, og faktisk det betyr det motsatte av det Sølven brukte det som. Dette er det Sølven var veldig opptatt av, ornamenter. Han ga ut denne boka her, System of Architectural Ornaments, og vi ser til venstre en del med geometri og planteformer, og så det er jo ordentlig organisk arkitektur. Det var det han var interessert i. Han var veldig dyktig, en veldig flott bok. Så hvis vi så går det varsatt her til Ellefsen som prater om samråd og skjønne. Her har vi en annen en som, altså det er Solzhenitsyn, som prater om dette i sin Nobelforelesning i 1970, og viste varsatt her på Dostojevskij, som en dag sa gåtefullt da, skjønnhet skal redde verden. Kanskje den gamle treenighet om sannhet, skjønnhet og godhet ikke er en tom blekende formulering, slik vi trodde i vår selvsikre materialistiske ungdom, skriver han. Hvis sannheten og godheten ikke kommer gjennom, vil kanskje skjønnheten fullføre arbeidet for alle tre. Altså, dette er jo en gammel sånn formular, men det er en selvsagt sikkert der, er gamle Platon, den er jo hentet fra, så prater om det samme og det skjønne og gode. Akkurat som vi ser i tidligere karer vi så på, vi er kanskje til gamle Hellas, som er på en måte der vi har hentet mye av vårt tankebås ifra. For Platon så er dette her vi snakker om at skjønnhet er en syntese av det samme og det gode. Altså dette er basert på en sånn gammel virkelighetsoppfatning der mennesker er det noe vi tenker, og så er det noe vi føler, og så er det noe som bare er sånn, fysiske fakta. Altså, det er noen organer vi er som driver på med det de vil. Vi klarer ikke ordentlig å påvirke det, kanskje bare litt, men det er vi føler og tenker. Når det er sånn at estetikk ofte er sett som synonymt med skjønnhet, for eksempel så er det sånn i norske byggeregler, når det står estetikk, så menes det skjønnhet. Det menes ikke styrhet. Men det er fordi altså, det motpolen er det samme om det skjønne og det gode. Det er jo det løgnaktige og det heslige og det onde. Men altså presumptivt friske normale mennesker foretrekker den positive varianten, og det blir som, hvis du ser på et apple da, fristmann er den Newton her, men altså skjønnheten har en egenverdi som blir tilsvarende for eksempel næringsverdi. Du kan se på applet via det estetiske at dette her er næringsrikt. Så lager Vitruvius sin arkitekturformuli, eller begrepstrikon, basert på Platon. Han kaller det for finitas, venustas og utilitas. Så går vi fra tilbarsatt, eller nå er vi på Hegels side igjen, når Schiller skriver sin brev om den estetiske dannelse. Han beskriver også den skjønne sjel, en estetisk bevissthetstilstand, som er en forening av ideal og natur. Altså du har moralske og fornuftsmessige krav oppi her, og så er det kroppen som har sinne på hånden oppi her. Syntesen av dette her, det er det som kommer ut som det estetiske. Altså, det er en gammel virkelighetsmodell, det er det vi gjør å peke på. Som da i sånn tradisjonell arkitekturteori, har blitt til teknikk, estetikk og etikk. Og det er fremfor alt i det bygget vi satser aller mest på, som har det fineste plasseringen i alle bygder og byer, og som er mest påkostet, altså den sakrale arkitekturen, der får vi det samme virkemiddel for alle disse tre variabler her. Og det er det som får Nils Østby til å si Norges kunsthistorie fra 1970 og norske stavkirker, at dette er fantastiske konstruksjoner, men helt og slett styrt av estetiske krav. Altså motsatt av det Johan Eriksen sier i en annen improviser modernisme. Hvis vi da ser på
de forbildet til vår trearkitektur, det store katedralet på kontinentet, så det samme. Her det samme av det skjønne og det gode i skjønne forening. Og så det der sånn som helt bokstavlig når du lager noe med for eksempel elevasjonen i hva som er her, du har triforium, teristorium, tribunen og så videre. Det hentet, skal jeg si, oppskriftsmessig fra den her begrepsdikonen her. Det sånn som kirken taler om tanker, ord og gjerninger. Men så blir det sånn at hvis vi mister det skjønne, så står vi også i fare for å miste det sanne og gode. Disse tingene henger sammen. Det er noe helt vesentlig her at dette er henger sammen. Da kan vi gå inn og så anskuliggjøre det på en litt annen måte. Dette er en sånn kjent begrepsparsammensetning av to tradisjoner innenfor planlegging og urbanisme. Altså det var François Joly som har skrivet dette her. Første publikasjon var på 1970-tallet. Dette er relativt kjent, særlig for planleggere. At det er to tradisjoner som hun har kalt for progressivisme og kulturalisme. Vi ser hva som har vært lagt i det der. Altså, for progressivister så er arkitektur et redskap for problemløsning og utprøving. Du vil ordne ting i samfunnet. Mens innenfor kulturalismen så er arkitektur et språk. Det er et sett av meningsbærende former som er relatert til identitet, både for individer og samfunn og noen som bor der i pyramider i staden. For progressivismen så medfører dette egentlig en radikal samfunnsendring, eller en form for utopisme. Du skal lage noe nytt hele tiden. Mens for kulturalismen så er det snakk om en organisk samfunnsutvikling som er mer realistisk eller pragmatisk, og du bygger hele tiden på det du har. Og det er dette her som vi, i hvert fall i dagens debatt, ofte kalles for modernisme og tradisjonalisme. Det er egentlig det samme begrepsklare. Og da kan vi gå og illustrere dette med det bildet vi startet med, som er to bygninger tegnet av Le Corbusier. Det øverste er jo et tidlig verk fra 1907, tegnet i Jugendstil, det er det sveitsisk Art Nouveau som det kalles, Style Saint-Pain, eller Fugenål. Det er litt som vår sveitserstil eller dragestil på samme tid. Og så er det hans mest kjente mesterstykke da, som er Villa Savoie i 1931, han liksom har vært i fullbefaren modernist. Dette her er hentet fra en artikkel i Architectural Review i 2012, som var en serie som kalles for The Big Rethink. Jeg vet ikke om noen av dere kjenner til den, men dette er kjent materiale og er publisert, så her bruker jeg bare noen sitater fra en artikkel i Architectural Review, der han sammenligner hva er forskjellen på disse to her. Altså det tradisjonelle og moderne. Når det gjelder form, så er det første bygget tradisjonelt og rikt formentert. Mens det nye er abstrakt og uten depilasjon. Her har Adolf Loos fått bildet sin. Når det gjelder materialer, så er det mange ulike materialer i det øverste huset. Det er forskjellige utvendige og innvendige. I det nederste huset så er det begrenset antall materialer, og det er ganske likt innvendige og utvendige. Og når det gjelder former og materialer, så brukes noen til å differensiere rom, tilpasse skikk og bruk. Det er et hierarki her, og det er klart for offentlig og intimt rom med ulik karakter. Mens det nederste huset, så gir former og materialer en slags kontinuitet av rom og bruk. Det er veldig fritt dette her, flytende fleksibilitet, tilpasse egentlig en helt referanseløs atferd. Dette knyttet til noen etablerte konvensjoner, altså det er ikke noen kontekst. På huset der står det en harmonisk relasjon til nabohus og natur, det øverste her, som en del av et nettverk der det er fullt av etablerte relasjoner fra før, bygget på det som er. Det nederste, disse punktene her, er sitater fra artiklen. En antitese av det første, det er selvstendig og selvopptatt, en voksaktig innhengning som mangler forbindelse til kontekst og natur. Dette er liksom, etablert måte å kategorisere det serie 2, det vi kan kalle det tradisjonalisme og modernisme på. Modernismekritikken, den har jo ca. 50 år i hvert fall, ganske hard innen de arkitektkretser, egentlig mye hardere enn det som er på Facebook-siden på arkitektbyråprøver. Så dette er arkitekter godt kjent med, så er det bare noen sitater, modernismen tar for lite hensyn til stedelige forhold, av i 94, og dette var et hovedtema for hele forfatterskapet av Christian Holmberg Schultz, og for det stedsmessige, hva stedsteorier.
Modellens planlegging er basert på generaliserende omfatninger, ser for lite for relasjoner mellom enkeltbygg og enkeltbygg og spesifikk urban kontekst. Altså igjen, det liksom kontekstløs, sier Charles James på 70-tallet. Professor Vattum i 2006 oppsummerer kritikken mot modernismen var elitistisk, menneskefinklig og meningsutslettet, men han var i hvert fall ingen av han i. Altså, det sparker vi godt ifra, og dette er sånn intern kritikken når arkitekter prater til seg selv. Det er mange som sparker opp ifra, det er en relativt ny bok, James Curl i 2018, Making Dystopia, den merkelige framvekst av overlevelse og overlevelse av arkitektonisk barbari, han prater om modernismen. Få sitater her, han sier han tidlig modernismen om all arkitektur som avvek fra stilen til de mest berømte modernister, produserer Bauhaus og sånn, ble avvist av kritikere. Og at språket som beskrev bygninga var deklamatorisk, moraliserende, det hadde ingen forbindelse i det hele tatt, det er også folk opplevde det ser ut som veldig avstand mellom det teoretiske og det faktiske. Og så skriver han, her er noe senterlig lang setning, men vi må ta det. Når kritikere som ser seg selv som venstreorienterte, da sender det på en variabel tegn her, det er noe med den politiske, ideologiske, høyre-venstre-balansen. Diskuterer fremtiden til de forlatte landsby i USA, så vil de heller brenne ned, annonsere restaurert og gjenskap til denne bruk, uavhengig av dets historie, og at det er monument av mennesker som investerte liv og ferdigheter i design og kontur og dekorerer dem. Så det han sier er at det ser arkitekter som er på venstre siden, de vil ikke forlade seg til å fortjene det hele tatt, det er det siste noe mye. Ok, men hvis vi ser nå den tradisjonelle rollen per arkitekter, før modernismen kommer inn, det er jo altså forenende praktiske og symboliske oppgaver i en estetisk form. Det var arkitektoppgaven. Konstruktører gjorde resten. Arkitekten er en estetiker. Vi var i 1889 i stad, Eiffeltårnet. Det var tegnet på en annen måte først enn sånn vi kjenner det. Og bygningsmyndigheten de nekte å sette det opp i Paris, og sette det opp en arkitekt på saken, så forskjønner det, og så han lagde disse avsatsene av proporsjoner oppover. Han lager buen litt, altså denne buen som er nederst, har ingenting med det konstruktive å gjøre. Det er en dekorasjon, da gikk det gjennom. Så det var også arkitektoppgaven under Eiffeltårnet, som er en sånn konstruktiv sak. Det er ordentlig opp. Det er estetisert. Men altså, det er foreningen av det gode og det samme. Dette er en tradisjonell arkitektoppgave. Og rundt forrige århundreskiftet, altså 1800-1900, så var det også en kraftig tradisjonsfornyelse. Her er vi lenge etter Heinrich Schipsch, men her er vi godt. Liksom, nå orker vi til mer historisme. Og så vi må fornye det på en eller annen måte. Men da drives det her omtrent som arkitekturopprører gjør nå. Vi ser til en varsak på fortiden, og hvordan kan vi videreutvikle den? Og da dykket opp mange ting, for eksempel Heimatschutz og Heimatstil er i Nordtyskland. Bedre byggeskikk heter det i Danmark. I England og USA så var det noen Stickstyle, Shingle-style, Carpenter Gothic, det hadde mange ulike navn, men drev med mye av det samme. I Norge så drev vi med dragestil, sveitserstil, vi lagde noen flotte stasjoner på Dovrebanen med inspirasjon av byggeskikk, kreftologi i Gubbrandsdalen. Dige draghoteller, nyklassisismen kom inn på en annen måte. Det var jo dette her også som ledet til en modern stil, eller art nouveau. Her er vi rett før modernismen kommer inn, men det var på en måte en slags arkitektur å prøve på denne tiden her også. Men så kommer altså dette store oppslaget, som blir en internasjonal revolusjon, som slår gjennom mye hardere enn art nouveau og jung stil, og det ser andre ting av. Og dette er hus som alle flås tegner, 1910, litt før den artikalen vi viste i stad. Det er dette som vi ornamenter i fasaden, men dette er et oppgjør med fortiden, og dette er helt bokstavelig en sosialistisk revolusjon. Det har noe å gjøre med at den tradisjonsbaserte estetikken, den representerte borgerskapet, og det er det som vi tar ha noe av lenger her. Så at her blir barnet kastet ut med badevaten, altså estetikk blir tabu i seg selv, selv om det egentlig er et slags regimeskifte han vil ha fra høyre til venstre. Det er sånn funksjonalismen, fordi sosialismen er det venstre sidens arkitektur, og har bølge der på siden. Og dette er ikke noe hemmelighet eller noen ny type påstand, at arkitektskolen og kunstskolen har vært preget av venstre siden, helt siden denne tiden. Det er sånn at alle kinertrær som har gått til disse skolen. Men det er veldig uttalt, og det er veldig internasjonale ambisjoner. Nå var det jo Russell og Hitchcock og Johnson, som kom opp med det navnet International Style, men det er veldig bokstavelig.
internasjonal, det er omtrent som den kampsangen. Dette var virkelig internasjonale ambisjoner og slo gjennom over hele verden. Internasjonal grenseretting en ambisjon av modernismen. Og tradisjonen har mistet betydning, altså det kuttet av helt reelt. Dette, nå skal vi ikke ha noe med det å gjøre noe spesielt. Det helt mye premisser for arkitektur som går særlig på nytteverdi og minimalisme i den forstand at vi skal ikke ha noe overflødig pynt. Det ikke det som fokuset. Resultatet blir jo litt sånn at det minimalisme for massene, altså boligbyggerien blir preget av helt nye måter å lage boliger på. Men du klarer jo ikke å skyve vekk de estetiske behovet, så da får vi en fruktisperle for rike folk. Det ikke sånn at funksjonalismen ikke er blind for estetikk. Vi har mange fruktisperler også i Norge. Men dette er jo sånn som vi ser på Poirot-episoder og sånt på fjernsynet. Vi ser flotte fruktisbygger som er veldig estetisk utstuderte. Så det blir litt sånn si, dobbelthet innenfor funksjonalismen og den estetikk. Men det var satt den politiske tilknytningen, altså her er vi i 1919, når Bauhaus blir etablert. Og da vi er ti rett etter første verdenskrig, da er det mange sosialistiske revolusjoner i Europa, det er ikke bare Sovjet i 1917, i gamle Russland. Det er for eksempel tyske revolusjoner i 1918 og 19 som førte etablering av Weimar-republikken i Weimar, og det er der Bauhaus blir etablert. Vi ser manifestet til framsiden på manifestet til Bauhaus. Det var kalt for sosialismens katedral. Vi ser det et slags kubistisk bilde av en kjøreskjær. Så dette er ikke noe som noen har analysert seg fram i ettertid, at dette er noe sosialister. Det er en selvproklamert greie. Og vi ser altså, Bauhaus var til flyttet til Dessau 1925 med bygning til Baltic Gropius, som mange kjenner, som er på UNESCO-lista. Det er et klassisk eksempel på The International Style. Altså, modernismen er et redskap i en sosialistisk revolusjon. Det er det som er realiteten her. Det er egentlig ikke arkitektur som er i fokus. Det er mye større som arkitekturen er et redskap for. Det samme kommer til uttrykk i når vi får det til organisert. SIAM, altså den internasjonale moderniske kongressen, hadde malet en deklarasjon i 1928. Vi kan se kort, den er selvfølgelig lang, det er bare et lite utdrag som står her. Men altså, her skifter arkitektens rolle. Den som tidligere drev man skulle lage estetiske varianter av virkelighetens øvre og nedre sfære. Nå går det over til å bli et slags ideologiprosjekt der man skal bygge samfunnet. Og prege samfunnet ut fra en ideologisk forestilling om hvordan samfunnet bør være. Og så begynner det å bli organisatorer, men ikke estetikere eller kunstnere lenger. Det er et stort skifte fra estetikkfokus til programfokus til en måte å skrive på, for eksempel. Nå skal vi se hva han skriver her. If states were to adopt an attitude opposite to their present one, så hadde bare alle land kunne tenke motsatt av det de gjør nå. They would bring about a veritable architectural renaissance. Da ville det bli en arkitektonisk gjenfødt studiestadier that would take place quite naturally within the general orientation of the country's economic and social development. Når det er i Nord- og Fløy, der mangler det bare det sosiale og økonomisk, og så mangler det bare biomessig. Den tråden skal vi ta opp alt. Men vi ser så prosjektet her, dette er plakaten fra året etter, «Die Wohnung für das Existenzminimum». Her må vi være klar over sånn tidssettingen. På denne tida så var byer var i veldig rask vekst, det var veldig mye slum. Altså, arbeidere hadde flyttet byer, både under elendige vilkår, sånn at det sosiale her var åpenbart sånn prekært. Folk trengte ordentlig rene og ryddige steder å bo. Det var mye sykdom, tuberkulose-epidemier og sånn. Det var det også her i Oslo, det var store boligkasserne med tuberkulose-epidemier. Sanitæret var helt vesentlig, og dette var en vesentlig intensjon bak modernismen som kom opp. Her må vi lage noe masseproduserende som er ordentlig ryddig og regler for å ha det tekniske på plass og kan løse disse sosiale problemer. Så det er veldig godt, men jeg sier at det er veldig ideologisk fundamentert. Arkitekturen blir en ideologi som dreier seg om hvordan skal vi organisere verden. En helt ny oppgave for arkitekter og planlegger. Hvis vi går til senmodernismen, altså etter krigen, bruker FN-bygningen som eksempel. Den er jo en representasjon av verdens enhet. Helt bokstavelig, det var intensjonen.
Og det var en designkomité som hadde 10 kjente arkitekter fra hele verden, for eksempel Sven Markelius fra Sverige og mange der. Og alle disse mente at modernisme, det noe som transcenderer, altså går ut over alle nasjonale og kulturelle forskjeller. Det lå på en måte som et sånn selvsagt premiss at skal vi ha en FN-bygning, så må den være modernistisk. Hvis den ikke er der, så blir den bare preget av en eller annen spesifikk kultur. Altså du ser synet på modernismen var at dette er a priori noe som er felles for andre mennesker. Det er modernismens vesen. Og igjen, dette er veldig ideologisk, og det dreier seg om å organisere verden. Det var helt bokstavlig. FN driver å organisere verden, og er mye mer aktiv på den nå i våre dager enn det var til å begynne med her. Det var flere utkast av disse 10 arkitektene, og forslaget til Corbusier, og Oscar Niemeyer, som vant fram av grunnlag for den bygningen som står der i dag, den bygningskomplekset, det er flere bygninger. Niemeyer sier da i 47 at FN er en organisasjon som styrer nasjonene i en felles retning. Det er sitater. Hvis vi bygger noe som representerer vår tids sanne ånd, altså her er det tidsmessig helt vesentlig, ha fornuft og solidaritet, vil det gjennom sin egen styrke vise at dette også er den store politiske innsatsen. Altså det er den sammenknytningen mellom modernisme og politikk og ideologi, og det tidsmessige, den har vært hele tiden, den er helt uttalt. Dette er noe som bør analysere fram, det bør lese av egne proklamasjoner. Altså, ensretting av verden er en ambisjon for Oscar Niemeyer, og FN-bygningen, den er tidsmessig og er politisk. Dette er jo en grunnidé i hele prosjektet, mener han. Oscar Niemeyer, han var en av de mest profilerte kommunistiske arkitekter som har vært i, altså en profilert kommunist hele livet. Medlem av Kommunistpartiet i Brasil fra 1945. Han var i eksil i Frankrike en del år, for han ville ikke ha noen effektiv vare i å praktisere i Brasil en stund. Så han bygde hovedkvarteret for det franske Kommunistpartiet. Og hvis vi ser her, så er det er en sånn mindre versjon av FN-komplekset. Her er taket på forsamlingssalen, som er delvis nedgravd i Frankrike der. Her er tilsvarende kuppel på den som ligger her i dag. Og så er den store blokka her, den er litt mindre blokk. Så den har oppsatt samme konseptet til den franske kommunistpartiet. Hvis vi ser på dette arkitektens fagdag i 2022, dette er plakaten om det som skal være et annet sted i Oslo her, om kort tid. Bærekraft og estetikk er tema. Hvis vi nå antar at arkitekturdagen er noe som representerer tidsmessighet, altså dette er noe som arkitekter er opptatt av nå, i dag, kan vi se hva det egentlig som står. Altså, vi bare ser veldig kort, og så er noen spørsmål som står i programmet. Vi kan da jo google opp det link på en eller annen siden på nett. Aner vi en ny form for estetikk i den bærekraftige arkitekturen, endrer vår bevissthet om bærekraft syn på hva som er vakkert. Hvilket handlingsrom er det for estetiske valg i det grønne skiftet? Og så her er det et grunnleggende premiss som styrer arkitekturen. Det er ikke sånn at det er en arkitekturteori eller noe sånt nå som legger premisser på hvordan vi skal ordne samfunnet. Det er en ideologi som legger på grunn, og den styrer arkitekturestetikken. Hva de programmet er, og det foredraget ligger ute, jeg tror det er 9 foredragsholdere, det er veldig konfirmert. Og 3, 4, 5 av dem, så er det veldig samme tematikk, altså bærekraft, det er noe som bare er, som er sånn, som skal gjennomføres. Og da er det sånn, hva kan du gjøre innenfor det paradigmet, er tematikken. Sånn er det helt åpenbart en fortsettelse av arkitektur som ideologi, og det dreier seg om å organisere verden fremdeles. Det er samme prosjekter. Hoppe litt over, for eksempel at bærekraft er jo ikke en stil. Du kan jo bygge bærekraft i hus, det er å se på akkurat som du vil. Dette er et passivt hus fra 2011. Det er egentlig en link mellom utseendet på huset og denne her innhengen. Så er det presumptivt. Det er ofte fremtidig sånn. Hvis vi ser på det strukturelle, så er det litt mer tydelig. Det er mye prat om fortetting, blant annet. Dette er et konkurranseprosjekt på Huntonstranda i Gjøvik, som ikke blir gjennomført, for de fant metan med gass i grunnen her, som er skrivlagt. Altså dette kan vi si da er nyfunksjonistisk bærekraft, vår tanke om bærekraft i dag. Hvis vi går til Barsha til den der rundt det forrige arkitekturopprøret, stykket plantene, så var dette herre, Ebenezer Howells løsning på den tidas sosiale problemer innenfor det industrielle, hagebyggen.
Forskjellen blir at dette en sånn fortett urbanisering, der folk og måte er separert. Dette en sånn ny klare ut av familien, og by og land er separert. Her det en mer organisk fagbebyggelse, og folk og måte er integrert, og by og land er integrert. Så helt prinsipielt forskjellige måter å løse det samme problemet. Hvis vi går videre og ser på hva det som står i bærekraft, altså da var det 17 bærekraftsmål, hvis vi ser på det som ofte er linket til fysisk omgivelse, nummer 11. Sustainable cities and communities. Og dette punkter som står, kan dere slå opp i ulike FN-dokumenter. Trygg og sunne boliger, trygg og tilgjengelige transportsystemer, inkluderende urbanisering, beskytte mot naturkatastrofer, redusere forurensning, trygge, inkluderende og tilgjengelige grøntarealer, bevare kulturarv og naturarv. Hvis vi så går tilbake, der vi var med Corbusier i stad, og her i Paris, og her var det samme utgangspunktet, der vi gjør med dette prosjektet her, planen, der vi vil renovere store deler av Paris sentrum, få vekk denne her litt sånn sjumaktige gamle bebyggelsen, og lage noe som var lyst og luftig og rent og fint for arbeidere og andre. Og hvis vi ser hva den dreier, så er det nesten som om dagens bærekraft. Mål nummer 11 er klipp og lim, og det er Corbusier ble med i denne tida her, i 1925. Skussanne i det sjøen, ren luft og rent vatten, dagslys og grønt areal, godt husrum for alle, inkludering og sosiale møteplasser, veldig tid planlagt i en serie bygget her, blant annet på taket, T-banestasjon under hver blokk, infrastruktur og bevaring av utvalgt kulturarv. Preserved like museum pieces in the green carpet of the skyscrapers, er en beskrivelse som var gitt tidligere i 1984. Sånn. Det er jo ikke for å påpeke her at dette her er et gammelt prosjekt, dette med en bærekraft. Dette er en sånn datamering av hvordan det hadde sett ut hvis han hadde fått gjennomført det. Vi ser det som er ringen er Notre Dame-katedralen, som da ligger der. På kartet i dag. Altså dette dreier seg helt klart om å reorganisere verden ut fra en ideologi. Det er det som er prosjektet. Og dette er jo tegningen til Corbusier som ser litt ærges ut, og det var en veldig poetisk beskrivning. 200 meters above ground lie the spacious roof gardens of these office skyscrapers planted with spindlebellies, tuyas, laurels and ivy. Her skulle være riktig flott å være, drømt som de hengende hager i Babylon eller noe sånt. Ligner litt på et prosjekt her fra Sydney, som har fått veldig ny, ja, nå er vi 10 år tilbake i tid, veldig mye om bærekraftpriser. Litt samme måten å tenke på, veldig for tett urbanitet, og bruke høyden, og planter og så videre. Det er nesten som om Corbusier beskriver det prosjektet her som kommer en 70-80 år senere. Bærekraft er i realiteten funksjonalisme i ny drakt, hvis vi kaller det et hypotese eller proposisjon som vi kan legge fra. Dette her er gamle tanker som kommer opp i versjon 3.0. Vi ser det for et par, tre år siden, så var tema for arkitekturdagen degrowth, altså økonomisk, det er fristende å oversette det som resesjon. Men altså, hvis vi ser på den tidlige plakaten vi så fra Siam, boligen for eksistensminimum, og nær Sjølborg går an å bygge. Altså, dette er den gjeldende tematikken som gjelder, dette er jo bare i Norge, det er sånn, dette er den internasjonale arkitektdiskusjonen i dag, der bærekraft som ideologi er et fremvis for nesten alt som kommer opp. Og da kan vi se, hvis vi linker til en estetikk, at modernismen har fornektet estetikk 3 ganger på 100 år. Det er den tidlige modernismen etter første verdenskrig, erstatte borgerskapets estetikk med en slags instrumentell funksjonalisme. Da får du en motreaksjon, det er den mest kulturminneverdene som sier fra. Du får det til Athen-charteret i 1931. Så får du senmodernismen etter krigen, det er en veldig utviklingsoptimisme og ny vekst. Det er slatt til fortiden med masse modernisert, produsert brutalisme. Det kjennes i enorme ordklokker i stor skala, som vi også har her i Oslo. Da fikk vi arkitekturverden i 1975, som var et europeisk arkitekturverden år. Gangsatt av Europarådet, veldig, veldig aktivt i Norge. Det var Donny Sonja og Judy Madsen som riksantikvar som stod i spissen. Masse publikasjoner, jeg tror det var et par tusen publikasjoner i Norge på dette her. Og det var koblet til EU-kampen, nei til EU i Norge og nasjonal identitet som en motvekt til dette her.
Nå er det nymodernisme, hvis vi kaller det det, med bærekraft som ideologi. Og her er det veldig trygghetsfokus og klimakrisemaksimering, altså det er sånn krise, trygghet, og løsningen er fortette urbanisering og smart cities, som er veldig god sagt. Da er spørsmålet, hva er motivasjon nå? Det er for eksempel arkitekturen. Fordi det eliminerer det estetiske, og så kommer det en slags reaksjon fra folkedypet eller fra magene. Her er det noe som blir borte. Og begynner å vakne litt sånn nei til globalisering, av og nei til EU. Det vi egentlig kan merke oss er at nå er motstanden kanskje mindre enn den var i senmodernismen. Da var det en sånn veldig mobilisert nei til EU-kamp og sånt nå. Nå er dette her i stor grad, i hvert fall i større grad, undertrykt. Det er vanskelig å komme til ordet. Hvis vi prøver også å ta en annen innfallsvinkel til dette her, med sånn polarisering igjen, sammenstille arkitektur og politisk ideologi, og bruke den her venstre-høyre dikotomien som er lansert allerede. Vi ser på modernismen til venstre, så er det, altså, hva er det venstre siden oppnått? Hva er det her med rettferdighet og likhet? Og så altså, veldig sympatisk utgangspunktet, folk skal ha det sånn omtrent likt. På høyre siden så er det mye mer basert på et frihetsprinsipp, at du skal få ha den verden du vil ha selv. Folk har helt ulike behov og forskjeller er, altså, behov er forskjellige, folk er forskjellige, det er dette som er den naturlige tilstanden. Vi skal ikke drive om planing og styre at folk skal ha det sånn og slik. Altså det er frihet kontra trygghet. Estetikk, det er jo et gode, du begynte å fornekte det, men fordi det er et gode så bør dette fordeles noe noenlunde likt. Estetikk åpenbart er gode, men det er noe som da selv du kan oppsøke etter på fra fri vilje og dine ressurser. Kultur og tradisjon og land og sånn, det blir jo da i dette perspektivet noe som gir urettferdige fordeler og bakdeler, fordi du er tilfelligvis født rikere eller et finere sted eller noe sånt, nei, dette blir urettferdig, så det er noe vi må fordele. Kultur og tradisjon og land, derimot på høyre sida, det er jo opparbeidet og naturlige livspremisser som følger din familie, din kultur og så videre. Det er jo dette, altså, du bygger på kultur og tradisjon, det er den måten det skal være på. Det kommer til å syne to helt prinsipielt ulike måter å tenke på estetikk på. Resultatet til venstre blir jo at du hele tiden får en tidsmessig minimumsestetikk som ikke har noen historiske referanse. Det er veldig urettferdig. Du setter litt på spissen, men det er ikke så på spissen allikevel. Det er på en måte veldig bokstavlig. Resultatet til høyre, det blir mer en sånn variert estetikkfokus som bygger på historien, som er litt forskjellig fra sted til sted. Og den her jeg bare understreker at dette her med koblingen, den sosiale, skal si, politiske, ideologiske koblingen, det er ikke noe du behøver å analysere det frem til heller. Dette er sånn helt selvproklamert og uttalt. Altså, democratic eco-socialism as a real utopia, det er publikasjonen som er kjøpt. System change, not climate change, ecology and socialism. Solutions to capitalist ecological crisis, the rise of the green left. Altså, miljøpartiet har en tendens til å være på venstre siden. Det er at du ikke er opptatt av det på høyre siden, men du tenker på det på en helt annen måte. Her er det helt åpenbart, altså det er marxistisk tankegang som ligger til grunn. Svein Hatløy, han var på banen i 2014, fordi da var også bærekraft et tema for arkitekturagen. Da skrev han i arkitekturen at bærekraft i arkitektur er viktig, det er en menneske er viktigere. Han sammenligner da bærekraft med maktutøvelse, styrt av teknologisk utvikling. Og så er han inne på teknikken. Han sier at det er teknikken som tyder dette her, men det går utover det menneskelige. Altså han er motsatt av Johan Ellesen, og da i løpet av denne tida fra 1927 til 2014 så har det sånn vært litt av teknikken, den var løsningen, men den har vært i problemet. Svein Hatløy med sin åpen form, og fra Team 10 så var det utspring fra SIAM, altså Internasjonal Arkitektkongressen, var jo også, og er en skole som er basert på venstre sida. Men her har det gått over å si det, men dette her er noe av det problemet. Hvis vi putter disse bærekraftparametrene inn i det skjemaet vi begynte på, så går det an å plassere det inn her og få noe mening ut av det. Så er det helt åpenbart at disse bærekraftsmålene, de mangler kulturell kontekst. Det er noe som ikke er her. Altså, menneskenaturen er delvis animalsk, det er det som dyrene er her, det er noe grunnleggende behov, men så har vi da en kulturdel.
altså det humane, den delen av mennesket som gjør oss til mennesker, litt mer enn dyr. Og da ser vi at det økologisk bærekraft, og så det økonomisk bærekraft, og sosial bærekraft, og den er på en måte sånn litt opp til navlen her, opp til det litt sånn lågere, emosjonelle, slik at vi lærer å gå og tenke i takt. Men det kulturelle, altså det som gjør oss til mennesker, det er ikke der. Hvorfor er det ikke det der? Derfor anskuliggjøre det med noen helt vanlige modeller, for eksempel Maslows behovspyramide, for å ta noe kjent. Fysiologiske behov, trygghet, sosiale behov, altså her går det i en sånn hierarki og starter på botten. Dette er matcher omtrent inn på disse tre pilarene i bærekraftsparametra. Når vi kjenner identitet, anerkjennelse, altså ditt individuelle jeg og menneskelig potensial, kunst og vitenskap og estetikk og sånne ting. Det er ikke meg. Det er ikke en del av FNs program. Det er materialistisk, altså det er sånn som det er skjemaet jeg starter med eller begynner med. Det er den nedre delen, det tekniske. Det er ikke alle som gjør det sånn. Dette er Nelson, det er i Kanada. Litt sånn av Ørre, faktisk. Det er en litt sånn hippie-aktig by, sånn som du kjenner til Marsha på 60-tallet, og litt sånn fryser og greier. De har en sustainability strategy, og det her, de har fire bærekraftsparametre. Nå er dette dokumentet her sånn 5 år gammelt, jeg vet ikke om det er 4-5 år, jeg vet ikke sikkert om de har akkurat det samme nå. Men altså, de har culture. I tillegg til miljømessig, sosial og økonomisk, så har de kultur, som er en bærekraftspilar her. Og art, culture and heritage, det står først på listen. Det er alle som blir korporlin fra FN. Men hvis vi ser rundt oss, så de aller fleste gjør det, og Norge gjør det til 9 grader. Dette er fokuset som da hører til venstresiden, med sosial utjevning og økonomisk redistribusjon, er ikke en del av programmet her. Det er det vi skal drive med. Og så er det en diskusjon i, som kom i et begrep som var lansert i Arkitektnytt, estetisk bærekraft. Jeg ser på det som et forsøk på å introdusere, tilføre noe mer til det bærekraftsbegrepet. Jeg er litt usikker på om vi skal se på denne optimisme eller resignasjon, altså er det sånn at vi tar plass til å kalle estetikk for bærekraft for at det skal få plass i det hele tatt. Det er sånn vi har laget en helt ny sånn begrepsparadigme, og det er det Ren Kohlhaas påpekte i 2014, når han var kurator for arkitektur Biennale Venezia. Komfort, trygghet og bærekraft, det har de siste tider vært et nytt mantra som dikterer normene vi har i samfunnet, sier han. Arkitektur var tidligere en nøkkelambisjon for byutvikling, i dag er det ikke slik. Her blir det sånn arkitektur-språk. Han sier arkitektur, men han mener det samme som i siste setningen, der han sier estetikk er svært lavt prioritert i kvalitetshierarkiet som søkes i dag. I samme av våre kunstnerikker så har han byttet over arkitektur med estetikk, men dette er sånn arkitekter prater. Det er sånn ordet estetikk og arkitektur går litt om igjen, og så skjønner du ut fra konteksten hva det er de prater om nå. Da er det der at arkitekter de sier av sitt estetikk, nå vil han si arkitektur. Men altså, det er noe det med bærekraft, og det er et sånt ordentlig paradigmeskifte påpekt han i 2014. Estetikk er ikke på banen lenger. Hvis vi ser på, lager en litt sånn osidig oppstilling som vi har drivet med tidligere her, og ser på bærekraftfokus kontra estetisk fokus, så er dette helt klart, sånn politisk ideologisk sett, det er noe som ligger på venstresiden. Altså det er en sånn match med en venstresidens måte å tenke samfunnsplanlegging på. Det estetiske fokuset er mer kunnskapsbasert, erfaringsbasert, og blir derfor litt mer konservativt. Det bygger på noe vi vet fra før, og noe som vi har prøvd. På venstre siden så er det sånn klassisk, altså du fokuserer på det dårlige, det gode, det er det som gjør det dårlige nede. Du skal ta fra det rike og gi fra det fattige, altså en sånn klassekampperspektiv. Men det er helt motsatt på den konservative siden, det er det gode som løfter det dårlige opp. Vi har forbilder, vi må ha det gode. Kanskje blir alt gjennomsnittlig og grått. Og da blir det sånn på venstre siden at det er historien som har skapt problemet vår, mens på høyre siden så blir det tvert imot, det er historien som har skapt suksessen vår. Og da blir det sånn, på venstre siden, vi er nødt til å få gjort noe her, så må vi endre verden fundamentalt. Du får en sånn utopistisk tenkning hele tiden. Vi må ha noe nytt, vi må gjøre noe nytt, noe som er noe nytt. Og da kjenner dere begrepet med tidsmessighet inn. Vi må gjøre noe som er tidsmessig.
tvert imot nesten på høyre siden. De må bygge på det beste vi har, altså en form for pragmatisk innfallsvinkel. Lett å oversette at det helt sånn dagsaktuelle problemer som for eksempel global oppvarming, skal vi da gå inn for å endre oss som vi gjør ting på hele jorda for å stoppe oppvarming, eller skal vi tilpasse oss klimaskifter som har vært fluktuerende gjennom hele menneskehetens historie. Altså, hvilken strategi skal vi ha med det som er mye spørsmål? Og Agreta, de har jo ravende uenige selvfølgelig om innfallsvinkelen til dette her, og forståelsen av modernismen og det estetiske aspektet der. Veldig kjent skribent, Johan Carlsen, som i Arkitektnytt, han sa jo dette i 2013, og han var veldig aktiv på den tida. I løpet av 1800-tallet så ble arkitekturen hengende etter industrialiseringen av den tekniske utviklingen, det sier han til. Arkitekturspråket kommuniserte ikke med tiden, og nye bygningsmaterialer som står da i løpet av. Altså, dette her er den skal vi si, vanlige mainstream presentasjon av modernismen. Den kom som en nødvendighet ut fra ny teknisk utvikling i samfunnet. Det er en logisk utvikling. Derimot Nick Solelund, som er mer internasjonalt kjent, han sier det i sin hans kjente bok, Nordisk arkitektur. Kanskje var det pratet om en slags kombinasjon av tradisjonelt middelalderbyggeri, fransk ateliertradisjon og fransk kubisme, tilsatt en symbolsk teknikerdyrkelse. Ja. Altså ikke et objektivt svar på industrisamfunnets utfordringer, men historisk sett en relativ og tilfellig reaksjon. Det er to helt fundamentalt forskjellige forståelser av modernismen og hva den er for. Modernismen, altså svar på venstre siden, modernismen er tidsmessig. Det er noe som svarer på behov i tida. Det er en industriell sosialistisk revolusjon som ligger på grunn. Mens her så ser man at modernismen den er egentlig historisk sett relativ og tilfellig. Jeg tror jeg ville ha gått så langt, men altså her er det to prinsipielt forskjellige måter å se det på. Det er den ene, det er med tidsmessighet, det representerer den ene siden. Det er en annen side som ikke opererer med det tidsmessige begrepet i det hele tatt. Hvis vi skal eksemplifisere det og se på hva som finnes da, av materialer og hva folk har gjort. Her er vi 1853, sannsynligvis verdens første hus i Almer, betong. Det var en betongfabrikant som bygde det av seg selv. Der er det ordnet betong i etasjeskiller, og kan da krake større spenn. Altså, hvis vi ser på årstallet, her er vi mer enn et halvt århundre før modernismen kommer inn. Det er ny teknologi. Den teknologien som modernismen er veldig kjent for, armert betong, kunne gjøre helt andre ting, store betongplater og sånt. Men det kommer inn i en helt annen tid, mye tidligere. Det er mye senere at det modernistiske formspråket kommer inn. Det er helt åpenbart, for på denne tida, at den funksjonalistiske estetikken er ikke et produkt av stål, brøss og armert betong. Det er et produkt av design for estetisk valg. Dette er noe som, altså hele den teknologiske utviklingen, den kommer inn i løpet av historismen. Og det er da, det er som jeg, Carlsen påpeker, at her får vi et etterslep, det er en sånn treghet i systemet. Han mener at det er logisk at det kommer inn, men i hvert fall, hvis du ser på det, så er det her er noe som skjer under historismen. Det er fullt av dekorasjoner. Her er det stål og betong og glass i store flater, sånn som vi har i dag. Men støpegjerne og alt er ornamentert. Sånn i mange ti år før vi begynner med modernistisk kvartspråk. Men samme teknologi. Dette er i Chicago. Her ble vi USA. Og man var jo også her i Brown Jenny. Jeg vet ikke om Søren var innover til denne bygningen her, men mange bygninger i Chicago var innovert når det var et årsjøen og andre ting. Sånn i større tidsperspektiv, så kan vi se at det vi kan kalle den tradisjonelle arkitekturen, den har vært et kontinuerlig. Og så siden tidlig, for eksempel minoisk tid, da vi lenge før det gamle Hellas, 1500 år før det, her er vi på Kreta, men arkitekturen er veldig lignende. Og dette er fra den tiden vi begynner å bygge store byer og har monumental arkitektur. Så har den i arkitekturen vært der hele tiden. Gresk romers tid, så kommer vi til middelalderen, og så har vi fra renessansen utover, så repeterer vi begge reglene, så kommer vi til historismen på 1850-tallet, innom postmodernismen, og i dag så driver vi med nyhistorismen og lager ikke så mye i Norge enda, men mer og mer i mange europeiske land, og ikke minst USA, bygger hus i historiske stilarter. Her kommer funksjonalismen inn som et sånn innsnitt, sånn i cirka 1920-1930. Som det plutselig blir dine, eller nær vår tid. Og dette er så kjent at det er litt sånn vitsetengning om det. Det er selvfølgelig Jan Trier som
kjent av han straks senere, kjent for et par prosjekter. Temporary refusal of the archetype. Altså det finnes en arketype her, sier han, så det sånn, på et eller annet tidspunkt så det noen som begynner å si sånn kjæringen mot strømmen, men vi flipper, flipper. Så det, vi skal gjøre noe helt ulogisk. Jeg tror vi har en ideologi. I hvert fall for den tradisjonelle arkitekturen, det det tidløse som kan karakterisere det. Det noe som kontinuerlig og bedre hele tiden. Det ikke det der tidsmessige aspektet. Det noe som tæller organismen. Det blir sånn, det en sammenheng. Hvis du bruker argumentet tidsmessighet, så det fordi det en organisme involvert. Den måten å argumentere på ekskluderer den tradisjonelle arkitekturen. Hvis vi ser på virkelighetsforståelsen, modernismen virkelighetsforståelse, og bruker det samme skjema som vi starter med, så jo det estetiske og det tekniske, det noe som styrt av det tekniske. Det en sånn bottom-up-tenkning bak hele greia. Og da blir det jo sånn at tradisjonalisme, det noen ideene fra gammel og viss tid eller noe var, og frem til 1930, så det modernismen som tar over både det etiske og det tekniske, og det fører til en ny estetikk, som logisk sånn ifølge Jan Karlsen. Og det mainstream er måten å tenke på. Altså, dette er bottom-up-måten å tenke på form før vi funksjoner på, den begrepet som vi starter med. Litt motsatt så blir tradisjonalismens virkelighetsforståelse at modernismen blir et naturalistisk sidespor, en form for estetisk eksil. Tradisjonalismen var det hele tiden, så kommer det til ca. 1930, så kommer modernismen inn og overdøver, for tradisjonalismen var det hele tiden. Det hadde altså, vært noe stopp på det, men den hadde vært i overdøvet. Så blir det da spørsmål, hva skjer videre her, i sånn åpne spørsmål. Her det både top-down og bottom-up. Sånn på den tradisjonelle måten, at det ikke kommer. Helt åpenbart at tradisjonalismen har vært der hele tiden, det kan kalle arketyper eller tradisjoner. Dette er Norges mest solgte hustype, blokk 33. Helt åpenbart det sånn bygger på gamle hustradisjoner. Og dette er da i ferdighusindustrien der folk bestemmer. Nå har det jo noen forslag om brukermærvirkning og sånn, og det er veldig sterkt profilert de siste 10-15 årene. Men når det er kataloghus, så er det jo i realiteten folket som har bestemt, altså jeg vil ha det huset der. Så det ser fint ut i katalogen eller sånn, det får en refleksjon bak, men det var valgmuligheten. Her ser vi det samme huset her, satt opp mot en eldre hustype, så det er veldig lett å finne forbilder for den hustypen der. Der vi ser som en estetisk forskjell, altså vi ser det er en åpenbar forskjell på kontinuitet her, men dette er litt sånn klønete laget, litt eklektisk, og så har de har fått en del sunnfrien, ja, det taket er så langt ned, det har vært litt sånn lue som du har dratt litt for langt ned, og så er det vinduet sikkert litt skakt, og pipa kommer litt skakt den andre veien, altså, hvor var arkitekten? Hvorfor gikk arkitekten inn og estetiserte dette her, vi gjorde det litt ordentlig? Du må ikke høre meg på dette her. Men altså, her er det et boligområde ute på Drammen, Knivåsen, og tradisjon og funkis. Funkis heter noen som de folk har funnet på, det fant funksjonalister opp selv. Det står blant annet i Hago og Mommi på byggekunst på 1950-tallet, så var det et nummer som var kalt for Hago og Mommi. Altså progressiv arkitekters gruppe Oslo-Norge, med blant annet Kristian og Sjølfs i spissen. Der han beklaget at funksjonalismen var til funkis, altså det var til en stil, en estetisk stil, som også blir solgt i boligkataloger. Og her er da en egen del av boligfeltet, så er det funkis, en andre delen så er det tradisjonsbasert. Det er litt vanskelig å hevde at det ene er en mer tidsmessig enn det andre, i og med at dette er bygget samtidig på samme plass. Og så er det en viktig ting vi må ha med her. Nå kommer vi inn på måten å prate om dette jeg er på. Når vi skal få diskusjoner og sette begreper på det og vurdere det, for eksempel i byggesøknader, planlegging, hvordan skal vi argumentere? Nå er vi ikke bare på en arkitekturdiskurs, der vi har flotte begreper og lange setninger, men helt konkret, så skal vi argumentere for ting i byggesaker. For der er denne problemstillingen veldig relevant. Da blir spørsmålet, vi bruker akkurat det samme skjema, vurderer du med hugge eller magen, eller er det noe sånn langt nedi der, unnskyld, hugge, hjerte eller magen. Altså, hvis vi begynner å tenke på ting, vurderer kognitivt, så kan vi kalle det for en refleksjonsvurdering, vi driver med tankebasert eller kognitiv analyse av ting. Og da har vi ofte normative begrunnelser, det bør jo være sånn og slik,
smaksvurdering, da er vi mer på en innlevelsesplan. Dette er mer den typiske kunstvurderingen, der du har karakteriserende begrunnelser. Hvordan er det å være her? Er det fint her? Så oppleves dette her. Eller hvis du går lenger ned, så har du fått mer en sånn konvensjonsvurdering, som går litt sånn regelbasert, som er mer en instinktiv respons, der du ser på mer deskriptive og forklarende begrunnelser. Og da kommer vi inn på helt sånn konkrete variabler. Den instinktive responsen er i realiteten ganske lik for de fleste mennesker. Ofte, jeg har ikke noen statistikk på det, men det er relativt kulturuavhengig. Det er litt sånn typisk forsøk, for eksempel. Hvis du går inn i et rom, hvor er godstol? Da kan du sende inn 50 personer, en av en, og så ser du at det nesten alle flytter litt det samme som godstol. Altså, vi har det i stort sett det samme instinkt. Det er litt sånn, katten legger seg på samme sted, og bikkjen legger seg på en annen sted. Men hvis vi bruker et eksempel da, og bruker denne modellen her. Bruker regelsvingningen. Hva er det mulig å realisere dette her? Er det meningsområdet, eller er det formålet, komposisjonen, eller er det noen enkelte elementer som er liksom funksjonelt basert til å prate om? Hvis vi ser på symboliske elementer, hvis vi kaller det det, eller symboliske vurderingskriterier, som går på meningsområdet og verdier, ideologien, hva som ligger bak her. Altså, dette er jo symbol på sosialdemokratiet, for det er bygd som, det er det noen behøver analysere fram, dette er det programmatisk, det er det er. Når det gjelder formalet, altså mer innlevelsesmessig, opplevelsesmessig, hvordan er det å være her? Stemningen, karakteren, atmosfæren, dette er detaljbrutalisme. Vi vet også omtrent hvordan den er. Litt som alt skal karakterisere, funksjonelle elementer, da er vi litt mer på hvordan kan vi identifisere dette, hvordan fungerer det litt mer sånn praktisk, og da er vi inne på for eksempel lys og skygge, og den er høy og rett, flat, den er massiv, ensak og så videre. Veldig konkrete, spesifikke beskrivelser av bygningsdeler, materialer og kvantitative forhold. Og her kan vi sortere inn tre ulike måter, eller tre ulike nivåer på vurdering fysiske omgivelser. Da kan vi oversette det. Her er statens vurderingsredskap for estetikk. Dette er byggeskittnøkkelen. Det er den digitale plattformen for byggeskittsirkelen, som ble lansert som Byggforskblad i 1997. Som en følge av den hele byggesaksreformen og reformen av estetikkbestemmelser i planen og bygningsloven i 1997, og da skal vi si at høydepunktet på estetikksatsingen i Norge var da. Veldig fokus på estetikk, bestående i alle dokumenter i omtrent som bredt som fysisk miljø. Så har dette lagt på en digital plattform. Det ligger fremdeles med et litt sånn skjult dokument, historisk dokument på dvk.no. Det går an å google det fram. Det finner ikke i meningen det til å legge. Men her er da eksempler. Dette er da skal si, statens versjon og standardiserte beskrivelse av hvordan kan du vurdere dette her. Det er et kjent terbygg. Dette er i Stavanger. Jeg har vært ved å prate med folk i Stavanger som sitter i Odde i kommunen har vurdert dette hele tilbygget her. Der når jeg var der for 3-4 år siden, så har de organisert seg sånn at kulturminneavdelingen og byggesakskamera satt i samme kontorareal og kikket godt av dette her, og var ravende uenige om akkurat dette prosjektet. Men skal vi se hva som er det jeg beskriver. Det er nasjonal offentlig veiledningstekst. Og der beskriver tilbygget her, den har samme høyde på den nye og gamle delen, taket ikke av, den er lik med flata, mellom de store tilbygget mot bord og oppgivet i huset, altså mellom der, så ligger det takterrasse i andre etasje, som skaper en visuell overgang mellom gammelt og nytt. Det er viktig, det skal være en overgang mellom gammelt og nytt. Avstanden bidrar til å tydeliggjøre at oppgivet i huset, det går på det samme, det er det skal være tidsaspektet som skal markeres. Et lite tilbygg mot sør inneholder nytt inngangsparti, det er flatt tak og fremstår som en skive. Mellom denne skiva og omvolumet smyger inngangsparti seg. Hvis vi nå bruker den der modellen vi setter opp i tre nivåer i stad, hva er det som egentlig står her? Hvis vi ser på symboliske elementer, altså det er ikke beskrivet i det hele tatt, men det er helt åpenbart den teksten er innenfor et modernistisk paradigme. Det skal gå på kontrast og lesbarhet, og det skal representere sin tid. Det er sånn grunnleggende premiss som ligger så selvsagt der og behøver til å si det. Det samme med de formale elementene, altså karakter og atmosfæren her, det er heller ikke beskrivet.
står ingenting om det, men det helt åpenbart at dette et bevisst stilbrudd, og kontrasten veldig sterk. Du kan merke på at den veldig sterk, men for meg så dette en veldig sterk kontrast. Bortsett fra hvis du går fra det siste nivået, funksjonelle elementer, da blir det plutselig veldig tilpasningsbasert. Fordi da kan du si at den møtehøyden lik, takvinkelen lik, takformen lik, hvert fall på den siden, samme materialer, og så videre. Altså når du reduserer dette her til kvantifiserbare enkeltvariabler, så arter det seg som veldig tilpasset. Men altså her er det to spesielle vurderingsnivåer som borte. Dette er helt klart innenfor, altså dette er den modernistiske måten å argumentere på. Du tar det bottom-up, det er det som teller. En annen måte å illustrere den på, som veldig, veldig fint, synes jeg, det er Havsundsenteret, som er en av de diskutert estetisk enn nye museet. Fryktelig krangel om det er merkelige bygget, sånn matboks på Bjørkmar Gjerdesveis på toppen, hvorfor i alle dager skal det stå i den siden av den nye campingplassen på Hanerøy. Og ordføreren, han sa da, altså ordfører Rolf Steffelsen på Hanerøy, han sa, og det er sitat fra pressen da, «Jeg synes bygget var stygt, rart og fremmed. Det er rett og slett vanskelig å ta på alvor, man lurer på om noen vil gjøre med oss. I dag ser vi jo at Hansund-senteret passer Hansund perfekt.» Altså dette her var kåret av Norges fjerde styggeste bygg i 2010, det var folkeavstemning. Det var blant annet Jens Pikenes var involvert, og det var ordentlig og oppstandelse av dette her, som du finner på å lage noe sånt. Rolf Steffensen var på den, helt til at han var på foretak med Stephen Holm, altså arkitekten. Og da fikk han innføring i at i dette her bygget her, så er det en mengde med sånne aversjoner eller sammenstillinger mellom fysiske former og Knut Hamsuns liv og forfatterskap. For eksempel den grønne verandaen, der med den grønne damen, og det er nærmest et sånt program som går gjennom strategiske ting i hans forfatterskap og hans liv. Så du må ha et slags program for å forstå bygningen og hva det enkelte delen betyr. Noe annet er jo at Hamsun, han var en sånn maverick, eller en outsider, han stakk seg ut samme varen, både i liten lokal målestokk, i nasjonal målestokk og i verdensmålestokk. Han var en raring og var på en måte misforstått uansett hvor han var. Han var i Chicago som trikkekonduktør, han var verdsløs på Toten, ikke så langt utover for der Lillebord. Han var hos Hitler, han var på Hammarøy, og han var liksom passet til noen steder. Og da ligger det jo klart at skal du lage et moment over Hamsun som er internasjonal, så kan du i hvert fall ikke passe inn på stedet. Oi, det var jo helt feil. Og det må være maler. Og dette er ikke noe som tilpasser Hammarøy, fordi konteksten for Hamsun, det er hele verden. I hvert fall den vestlige verden. Altså, hvis du skal gå inn på krav i skjønnhetsparagrafen, der du går inn på tilpassning til fysisk miljø, i denne konteksten, hvordan skal du vurdere det? Altså, Hamsuns kontekst er hele den vestlige kulturskjæren. Så da sier ordføreren etterpå at han sier at dette passer perfekt på Hamsun. Men da er det viktig å legge merke til at ordføreren har ikke ombestemt seg. Han har skiftet vurderingsnivå. Han har gått fra å vurdere her, altså stemning, karakter, atmosfære og sånn. Så dette er veldig rart, det er litt mer nærmere med. Og så har han fått informasjon og begynner med kognitiv analyse. Ja, men dette er helt flott. Men det er to helt forskjellige ting han prater om på forskjellige nivåer. Og der vil jeg påstå preger veldig mange estetikk- og arkitekturdiskusjoner at vi prater på forskjellige ting, og gjerne i tillegg med forskjellige språk og prater helt forbindende. Det er sånn tilsynelatende motsetninger, men vi prater på helt forskjellige nivåer. Man har skiftet vurderingsnivå, men ikke skiftet mening er min påstående. Nå nærmer vi oss slutten her, men vi må ta inn det historiske og det, si, det arketypiske, ikke bare i form, men i innholdet her. Skjønnhet og udyre, det er et sånt gammelt arketypisk eventyr, som går på sammenhengen mellom estetikk og moral. Jeg vet ikke om det kjenner det historien her, altså uhyre, det er jo egentlig en vakker prins. Han blir fortrollet av en gammel heks, som egentlig skal teste den. Men historien er jo da at han bor i et fyrslott. Så er det en gammel dame da, som er en sånn forkommen ute i regnene og vinden og trenger husly. Så banker han på hos han.
men han synes at hans lærling så stygg og fæl at han har villig til å ha i hus, så han bare ber han dra sin vei og spiller han døra. Og da blir det hus i, og vi kaster en plass på bonus over han, slik at han blir et sånt uhyr. Altså fordi han så slem, så blir han stygg. Det det som er sammenhengen. Og den eneste måten han kan bryte trolldommen på, å få den peneste damen i landsbyen til å bli forelsket i seg. Altså han må være så god fra hjertet. Den estetiske bevissthetstilstanden den skiller at det overskygger den her stygge overflaten. Det den eneste måten han kan bli normal og sette på seg selv. Så her inne i sånn jungiansk måte å tenke på. Altså det arketyper som ligger til grunn for sånn som i våre folkeeventyr. Det det dere skjønner. Altså skjønnhet og moral henger sammen. Det en nødvendig sammenheng. Og da kan vi igjen koble det på dette hele skjemaet for å samle tråd her, som jeg driver med noen ganger før. Innenfor en modernistisk tankegang, så blir det sånn at skjønnhet uttrykker subjektive og samfunnsmessige preferanser. Dette er noe det liksom vel eller synser. Men innenfor tradisjonalismen, nei, ikke i det hele tatt. Skjønnhet er noe som går på arketypiske og fellesmenneskelige ting. Biologiske og åndelige arkitekturer, og det dette vi driver å forske på i neuroestetikk og sånne ting. Da. Det noe som ligger som mennesker. Det har vi jo sånn på venstre siden at innenfor modernismen at estetiske omgivelser kan selvsagt gi helse og sånne ting, positive gjenvinster, for eksempel gjennom at det var komfort og behag, så du opplever behag med det her. Innenfor den tradisjonalistiske måten å tenke på, så er det snarere slik at estetiske omgivelser løfter mennesker fysisk og åndelig innantar. Det ikke en bare sånn behag-greie, altså det ikke plasser på. Det noe mye dypere. Og innenfor modernismen, som jeg har sett tidligere, samfunnsutvikling, det noe som skjer gjennom yttre samfunnsendring. Skal vi oppnå noe som, altså på venstre sida, i politikken prater jeg nå ideologisk, hvis du vil ha noe gjort, så går det på samfunnets institusjoner. Du vil endre samfunnet, og det er ytterligere anbefengelser. Samfunnsutviklingen av tradisjonalismen skjer på en helt annen måte, for eksempel gjennom disse gamle eventyrene, det å løfte enkeltmennesker moralsk. Altså hvis du går på høyresiden i ideologien, så skal du endre et samfunn som går på hvert enkelt individ og begynner med moralsk oppdragelse. Da begynner du å skjønne at religioner er svakt ut av høyresiden, og ateister er på venstresiden. Og da blir resultatet at på venstresiden så er skjønnhet egentlig helt irrelevant for samfunnsutviklingen for å løse det problemet vi står overfor. På høyresiden så blir det motsatt. Skjønnhet er en drivkraft i samfunnsutviklingen. Essensiell drivkraft som må være der. Og dette henger sammen med moralen vårt. Og så skal vi se litt til slutt her. Noen kjente uttalelser som er relativt nylige, som går direkte inn på denne problemstillingen, som for den tiden vi har drivet med arkitekturopprøret, og dette er nyhetsoppslag. For eksempel så var Kjetil Thorsen frampå i Samtiden, dette var den siste måneden i 2021, så han skriver: det finnes ikke riktig og gærlig, altså rett og galt, bare nyanser av behag og mishag. Dette er sånn nesten sitater, jeg har bare langt kulepunkter av det, men jeg prøvde å være veldig rettferdig og igjen gi akkurat det han sier. Dette er en setning som er formulert av han sånn: ofte dukker en økende forkjærlighet til fordums uttrykk på usikre og turbulente tider, som går i kampen for et framtidig levende klima på jorden, folkeomring ut av kriser om delen av verden, i kampen om fordeling av goder. Så sier han at i Pembury, altså den her landsbyen til Leon Prier, som er liksom hjertebarnet til prins Charles og mange andre på tradisjonalist-siden, har så langt levd opp til mange av forventningene som kunne vært knyttet til nyurbanismens teorier, men løser jo verdensproblemer, i hvert fall ingen vesentlige problemer. Så hva er det han egentlig sier? Altså han sier at estetikk, det er subjektive preferanser. Det har ikke med tidløse arkitekter noe å gjøre i det hele tatt, altså han er inne på den egne siden. Arkitekter-opprøret, det ser han som en form for regresjon og nostalgi overfor verdens problemer. Det er omtrent som barn, som er, og dette blir forfælt, så vi må trekke oss tilbake til en fortid eller noe sånt nå. Det er realiteten han sier. Og så prater han om Pembury, altså han vil at arkitektur skal dreie seg om å løse verdens problemer, eller i hvert fall samfunnsproblemer. Det er hans intensjon og innfallsvinkel til arkitektur. Det er ikke estetikk. Ja, men, altså, dette er det, skal vi si, mainstream modernistiske paradigmen å tenke på arkitektur. Han er en representant for det.
Og det man får lov til å ha, det ikke noen kritikk, eller altså, jeg sier til dette for å henge et kjeft i trener Thorsen. Det er liksom, skal si, for meg en beskrivelse av den, det han representerer, hans bidrag til arkitekturen. Men hvis vi ser på Planbury da, her kan vi sammenligne programmet til Planbury med offentlige retningslinjer som er gjeldende i dag. Nasjonale forventninger til regionen og bomma og planlegging, 2019-2023. Vi skal bare sammenligne med utsang fra det kodegnelse hva som står egentlig. The architecture of the place, creating beauty and reflecting local character and identity. Så står det i norske dokumentet, vektlegge arkitektur og kvalitet i det bygde omgivelser, planlegge med utgangspunkt i stedens særpreg. Altså det er lokale preget skal være der, men her står det beauty, og her står det arkitektonisk kvalitet, arkitektur og kvalitet, som har en sånn annen innhold, der, så det er modernistenes begrep, arkitektonisk kvalitet. Her står det integrated affordable housing, integrated is indistinguishable from private housing, offering a variety of options. Og så står det i norske dokumentet, boligsosiale hensyn. Demokrater boligstørrelsen, det er en rolle, legger det for deg til de høye løsninger, for vanskelig stilte. Det står i realiteten sammen. Samme program. A walkable community designed for pedestrians rather than just the car. Det er utleggen for kollektiv, sykkel og gange. Det er det samme som står der. Mix of uses, altså blandingsbruk, funksjonsblanding, integrating homes with retail and other employment uses and public areas. Så her står det da bolig, næringsvirksomhet, arbeidsplasser og tjenestetilbud, lokaliseres i eller tett på setter. Funksjonsblanding. Forskjellen er estetisk, programmet er i realiteten identisk. Jeg kjøper ikke argumentet til Trevor Thorsen i hele tatt. Jeg mener at det er inkorrekt. Det dreier seg om det samme at forskjellen her, det som er i Palmery, som ikke er hjemme i de fleste steder, er estetikken. Fordi her er det lagt til grunn at estetikk er viktig. Det er noe vi må ha med. Ellers så oppnår vi til det i morgen. Det er et fokus. Her er dette var nå en arkitekturpresident som var inne og kommenterte på Facebook-siden at det er en arkitekturopprøret. Han kommenterer da disse her 10 punkter til arkitekturopprøret. Det er sånn, vi vil ha, og vi er det av. Den punkten kommenterte alle, skal vi se på 2. Vi vil ha fri bane for bygd og tradisjonell form, sier arkitekturopprøret. Og så vil det gi av en arkitektonisk elite, som med sin organisasjonsmakt, underflytte tradisjonell estetikk. Han sier da nummer 5, når det gjelder punkt 5, så mener han at det er en realistisk ønskelig. På samme grunn av tradisjonsarkitektur, det er ikke ønskelig, ikke realistisk. Da må du få lov å mene, altså det er hans mening, eller bevares, vi kan ikke stenge ut eller utelukke noen, det er fullt tillatt, men altså, han står på den ene siden. Når det er punkt 10, så er det bare urimelig, den kjøper han ikke. Det tror jeg er uttalt at det du skriver handler om dårlig arkitektur, uavhengig av stilart. Og om han avslutter, eller langt nettopp i hvert fall, samtidig så mener jeg at han kan oppfylle nesten alle punkter til arkitektur til å gjøre, med god arkitektur fra vårt. Han sier ikke noe mer om hva det er, hva som er fra vår team, det er helt åpenbart at det ikke er det som arkitektur gjør. Altså budskapet sånn jeg leste, er at vi vil ikke bygge tradisjonelt. Det er ikke noe begrunnelse egentlig, men da vi vil ikke. Det er veldig vanskelig å finne noen begrunnelse i det hele tatt. Og dette er elitistisk, altså at det er en modernistisk elite som undertrykker andre. Det er jo sånn som var helt åpent samtale enn det tidligere, for noen ti år siden. Det er bare med vår tids politiske korrekthet at dette er noe som fornektes. Dette er godt og galt fra Christian Mollerskjøls, som da skriver at «It is rather obscure what the layman sees in this beloved architecture of the past. His point of view shows itself on closer scrutiny to be based upon a few characteristic attributes with which he associates particular meanings». Arkitekturen er meningsfull. «These meanings will generally appear superficial and primitive to the architect». Altså meningsyn er overfladisk og primitivt for arkitekturen. Dette var helt sånn gjengs tankegang, 60-70, lang tid på 80, kanskje 90-tallet også for noen, men det er sånn, det er ikke noen kroner lenger, men dette er jo liksom helt åpenbart, det er sånn det er, i tidligere tid.
et par sånne innsnitt her fra hva folk faktisk sier om dette der, for å illustrere det litt mer teoretiske som jeg driver meg tidligere. Dette har Bjørte Drottmann, som var en av de spesente, profilerte arkitekturskribenter i dag. Dette var fra 2015 i Teknisk Ukeblad, når vi hadde forslag til nytt regjeringsbygning. Da var det sammenligner innutkastet fra 1890 i Tastene Lenskål, som aldri var bygd, med tapen utkastet traksjonert på i 2015, som da begynte å være bygd. Og så er det Gøte Brockmann som kommenterer det senere, sammenstillingen, og så er det også publikum i kommentarfeltet som kommenterer. Så sier Brockmann at her er det tegler som bærer en konstruksjon. Dette er ekstremt tett, det litt tungt og litt lukket gjennom prosjektet her fra 1990. Om snøtaprosjektet ser man at nye byggematerialer, det er en største forskjell. Så sier han, her, dette er litt sånn ærverdig, du må kutte det forbi med ydmykhet og respekt for sånne bygninger. Men så sier han at dette prosjektet her, til snøheta, den signaliserer mer åpenhet og demokrati, urbane kvaliteter, folk skal kunne nyte godt av sentrale byområder. Altså hvis vi ser på formuleringen, dette er på den sosialistiske innfallsvinkelen, demokrati er et ord som er høyt brukt her. Da kan vi stille spørsmålet, er det prosjektet mye demokratisk enn det prosjektet der? Er det sant? Altså er det noe i det han sier? Hva er substansen? Eller er det en helt ideologisk påstand? Jeg må si at jeg er litt i stand til å se det på den måten i hele tatt. Jeg klarer ikke å se hva som er mer demokratisk med det bygget der, enn det bygget. Det kan godt gjøre at det er mye til å se. Jeg vil være tilbøyelig til å si det motsatte, fordi her er det i hvert fall vinduer og plassering og sånt noe. Det virker for meg mer lukket enn denne. Altså, jeg får ikke det han sier til å stemme med realiteten. For meg så er det, som, det er en slags fornektelse av faktiske forhold. Men nok om det, altså, skal vi se hva sier folk i kontrafeltet. Og her er det jo veldig forskjellige, helt motsatte meninger. Dette tidlige prosjektet, kraftfullt. Snøteprosjektet, matplassert, skyggelig, smakfull. Altså, det er den enge måten å se det på, for det blir gjerne litt sånn framoverlente når man kan være anonyme kommentarfelter. Og så er det et forsvar her. Hva skal vi gjøre nå? Kjør 1890, bare gjør høyden. Dette er et utrolig flott tidløst signalbygd. Argumentet for at dette er positivt er at det er tidløst. Så er det noen andre som liker dette bygget, synes det er fint, flotte bygg, for sin samtid. Et vesentlig argument for at det er flott er at det er tidsmessig. Men et argument her er at det er tidløst. Så her er det ikke arkitekter som har teoretisert og pratet, dette er sånn rett fra Løvvarn, som folk oppfatter det. Det er akkurat den samme delingen og plasseringen av det tidsmessige på den, skal si, den egen siden. Siste til å ta med her er folk, kjente folk som uttaler seg. Det er Gert Nilvold, den mest profilerte svenske arkitekten som har vært i Selvård. Han ble av intervju av Dagens Industri i 2018, og dette var relatert til arkitekturopererer som vi ser her av VK. Hun stiller spør, og han svarer. Kan du ikke bygge det at dette er nye steder der ikke står noe som er verneverdig? Det er helt noe nytt som kommer inn som utvikler og foreder og beriker bevaringen for sterk i Stockholm, det ser ut som et problem. Kjenner du til noen som heter arkitekter og prøver? Ja da, jeg kjenner til Donald Trump og andre stemmer ikke på Sverige Demokrati. Altså, denne politiske konteksten, den ideologiske konteksten, er ikke noen behøver å promotere fram eller TV-serie fram, det bare kjenner rett ut som en selvfølgelighet. Vi ser opprøvere, de vil at vi skal slutte med firkante kasser, og her vil utvikle stedet med farge og detaljer og småskal og sånn, og synes du om det? Ja, det er omtrent så mye jeg sa. Hvit og varslet arbeid i husfeltet, produsere noe køl, sånn som vi gjorde på 1800-tallet. Det er mange kvaliteter på 1800-tallet, sier han, så han fornekter ikke det. Det var mye positivt. Men det er i passert tid. Det er i passert tenkning. I dag så er det litt naivt og dumt. Altså, vi er i annen tid. Det er det som er argumentet der. Så han ser på fortiden som et hinder for utvikling. Denne politiske, ideologiske kategoriseringen av venstre og høyre. Den er helt sånn eksplisitt uttalt, den bare er der, og ikke modernister, om det vi får til. Sier han i realiteten. Kurt Bilgaard, han tegner sånne hus som dette her, han bor i det huset der.
Jeg sier ikke det, for det henger jo folk i Alexand, men det helt annerledes fakta. Det veldig kjent, det jo et program om noen trener på, men det hele med dette huset her. Man ser også når man bygger på huset, her ser vi firkantet av lovbord. Man har laget åpenbart plass med møterom og sånt noe her, man har sikkert behov for det, men dette det lille lønnskolen. Og dette her, skal si, forholdet her, det jo også så kjent at Leon Krijar har laget vitsetegning om det. Modernist Architects Addresses, de bor i sånne gamle hus, men de tegner sånn. Modernist Architects Creations. Og hvorfor er det sånn? I hvert fall så er det ofte sånn. Jeg har det norske eksempelet på at det er sånn. Han var arkitekter, jeg slett sitter blinde på at Kaffias skjønnhet er noe av dette i hele tatt. Men det er ikke det de tegner. Og det er valgkvaliteten av arkitekter. Men som vi alle vet, som har sett på mange eksempler som blir lagt ut på Sintel arkitektur og prøv i hvert fall, det finnes mye klassisk nyproduksjon i dag. Ikke så mye i Norge enda, men at det var grenset av Sverige og så videre, blir mer og mer. Da blir det spørsmålet, hva betyr tidsmessig nå? Er dette veldig tidsmessig, for det er det billig nå, eller hva betyr det egentlig? I USA så er dette mye mer utbredt, men mye mer sånn pragmatisk kjøp og salg. Skal si, orientering til det, hva vil du ha? Vil du ha klassisk, eller modernistisk, eller eklektisk, altså en slags blanding på livet? Hva vil du ha? Så fikser vi det. Er det da tidsmessig, om at dette er noe som vi driver med nå? Er det bare det i muligheten på vis? Altså kan vi ikke gjøre noe annet, for eksempel organisk arkitektur som jeg hører innom, der er det mye rart som ser helt ærsels ut. Er det tidsmessig? Altså, dette er da videreutviklingen, kan vi si, av jugendstil, art nouveau og tradisjonell byggeskikk og sånt noe. Og dette er det drivelse som er mulig i dag. Altså, innom Rødmorsdagen viser det, fordi dette er at modernismen stiller ord, men antroposofisk arkitektur er en av de aller mest standhaftige og kontinuerlige varianter av modernismen i historie helt tatt. Men som har levd en sånn nisjetilværelse hele tiden. Altså, sånne ting blir jo med i dag, men nå er det litt sånn økolandsbyer og sånn, så blir man sånne ting som heter det. Er det da for lytet, eller var det tidsmessig, eller hva er det? Eller er det dette som er tidsmessig, altså litt sånn som vi driver med i PC-er nå? Nå er det mye enklere å gjøre sånn, det er mye raskere, og det er mye flere som kan gjøre det. Det har ofte kan for futuristisk arkitektur. Men igjen, hvis vi ser på historien, dette er jo den tradisjonen modernisme. Sånn har vi drivet med hele tiden. Dette er organisk arkitektur. Museet på Fælt og Arbeid her, på 40-tallet. Fælt krangel i byggesaken for å få tillatelse, men han klapp opp det. Men det vi driver med i PC-en nå er litt nytt. Det er et annet bilde som er, jeg har ikke med her, men altså Gaudi som jeg visste i stad. Sånn er, vi har en bygning i London som kalles for The Gherkin, altså Sultanmyken. Du ser det som en sånn konisk is som står på høykant. Gaudi tegner et sånt hotell som var 3 ganger så høyt i New York, og så prosjekterte det da. Som samme prinsipper, altså samme bygangprinsipper som man har i La Sagrada-familien. Som ligner på en kjempeversjon av The Gherkin. Og denne her nye måten, den er egentlig tradisjonell den. Det er modernismens livring. Men det er da tidsmessig, altså det begynner å bli mange ting som kan være tidsmessig, eller bruker den versjonen. Da blir det en litt sånn åpent spørsmål, hva er dette med tidsmessig egentlig? Hva skal det bety når vi møter de i organisasjonen? Det er litt vanskelig, synes jeg, å opprettholde den definisjonen til Johan Kollegsen. Og den fristende begrunnen å si at det er veldig passert tid. Jeg tror det skjedde mye mer. Og mennesken er gammel. Hvis jeg skal gi noen forslag, så vil jeg være litt mer tidløs og si at tidsmessig arkitektur er den tidløse balansen mellom mennesker. Mellom etikk og teknikk. For å få til det, så må vi ta til hva slags skjønnheten. Dette må være mitt innspill. Hvis vi kan koste på oss en ørliten epilog på dette her, så kan vi se på vår tids versjon av skjønnheten av utdyret. Det er King Kong. Mange filmversjoner. Fantastisk grønn historie, men det er altså arketypisk. Grunnlaget her i historien er det samme. Det er ferdig mye forelske i damer. Og klarer til å gi slappet. Og der blir jo oss undergang. Og det er en diskusjon på slutten der, der Carl Denham står nede ved, og nå er på kakken ligger og er død, for Empire State Building.
og det faktisk stimler sammen, han diskuterer med en av disse militære som står der, så sier han at det var interesserte flygere, eller maskingeværer, eller som det var ikke teknikken som drepte King Kong. It was beauty killed the beast. Takk for meg.